Jau, Keregori, folkens. Leo här. Idag har jag med mig Joakim. Han är här med lite tinnbobliak på akkurat nu. Keregori. Ja. Hvordan går det, Leo? Altså, spør du frem til Leo, ikke til meg? Nei, ok. En tante sa Halla. Nei. Det er dårlig, ass. I introen din så glemte du å si hva vi spiller og hvilken episode det er. Vi spiller en som vet seg akkurat nå. Episode 6, Keregori. Nei! Landsbyen, herregud. Ok, det her lenge siden, ass. Gjør igjen! Si landsbyen! Landsbyen. Fuck. Fantastisk. Men ikke nok med det, vi har fått besøk av Willy Blob. Hvor du da? Hallo. Hei. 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 Alva. Hei. Så gøy, velkommen til landsbyen. Tusen takk, fine hus dere her. Jo, takk. Bygg dem helt selv. Ja, helt selv. Helt selv, ja. Nå det jo solnedgang, så det må vi jo løse. Det der går ikke an. Nå blir det skummelt her. Jeg føler meg i hvert fall litt utsatt. Ja, naken. Du er litt mer utsatt enn oss. Så vi må løse det. Vi må få noe rustning og diverse greier her. Ta løpet turen her. Ja, jeg tror det er lurt. Har vi noen reservegreier nedi her da, som er ferdig laget? Ja, men har vi en reserveseng? Jeg kan lage en reserveseng. Kingside? Ja, nå har vi Kingside-seng nå. Sjekk her da. Så koselig. Ja. Ja. Gjør det Petter Nordtug på natting. Petter Nordtug, ja. Fantastisk. Ok, så til de av dere som ikke vet hvem Willy Blob er, ta og søk opp Willy Blob på YouTube. High quality gameplay der. Ja, du kan jo basically alt i Vanilla Minecraft. Jeg har spilt litt Vanilla Minecraft. Ja, veldig beskjeden der, men det er faktisk sant, folkens. Så om det noe du lurer på, gå på Willy Blob sin kanal, så har han mest sannsynlig en eller annen video på det. Kanskje. Ja. Når jeg leste kommentarfelt på episode 8, så det flere som sier at vi må lage et ekte soverom. For dette ikke et ekte soverom, ifølge folk. Når jeg står her og ser her, Willy, så ser jeg deg forskjellige tekstur. Oi. På disse sengene, ser du det? Jeg ser det. Ja, det er gult på siden og hvitt. Hva er greia med det? Jeg tror det bare er lyse, en slags lysglitch, fordi at fakkeren står i midten. Skal vi se og prøve å flytte den? Hvem var det som fikk fakkeren? Nei, det ser litt sånn uten også. Oi! Ja, det ser du. Nei, det er nok bare at det er sånn Minecraft gjør ulike... Får til å se litt mørk ut, så blir det også litt gulere. Men det var jo bra at det var gult på siden og hvit i midten. Har du sett det? Du kan hoppe opp på senga, så hopper du litt. Ja, det er nytt fra 1-12. Så du kan faktisk bruke det for å ikke ta så mye skade hvis du hopper fra et høyt. Jeg tror ikke det er like bra som en høyballe, men det er... Men det funker. Det er mye morsomt å hoppe senga nå. Ja. Oi, det er mye nytt her. Ja, men folk vil uansett at vi skal lage et eget rom, eller et eget soverom. Det kommer etter hvert. Vårt første prosjekt er egentlig det rommet her, som skal bli et enchanting room, et brewing room, et bibliotek, peisestue, litt sånn forskjellige ting. Så her har vi liksom satt opp litt sånn hvordan vi ønsker at peisen skal være. Men for å få tak i de tingene vi trenger, så må vi ned i Nether. Mm. Og det har forandret seg litt siden jeg spilte 1.7 Minecraft. Har jeg hørt. Ja, noe. Det er ikke franske så alt for mye, men det er i hvert fall en ny blokk der nede. Ja, det er det. Som du har hørt om før. Mange blokker. Skal vi se her. Hva slags utstyr er det du trenger da? Du trenger et sverd. Ja. Hvis jeg ikke får litt mer klær, så hadde det også vært gjort at jeg følte meg litt tryggere når vi skal ned der til Blazer som er her. En pickaxe og en spade. Det er lurt. Det hjelper, så skal du få bukser, og så en chestplate og sko, siden hjelm har du allerede. Hjelm har jeg, og øks har jeg. Ok, så da tar du den, tar den, tar den, tar den, tar den, tar den. Her er det rene gavedrysset. Oi, oi, oi. Da er vel du kittet av, ble du sjalu nå, Tantis? Ja, nå er det bedre enn meg, liksom, det der er ikke greit. Fantastisk. Ok.
Da skal jeg ta og rydde litt opp I inventoryen min. Det litt irriterende med Vanilla Minecraft, at det ikke en knapp for sånt. Ja. Ryddeknapp? Ja. Det har man I Fire Beast. Skal vi se her. Her det sånn der sted man bare kaster alt. Ja, jeg gjør det. Jeg gjør det. Sånn. Har du noe mat I det hele tatt? Jeg har lagd meg 24 brød, ja. Ok, det bra. Så bra, det bra med mat. Da du good. Yes. Masse egg oppe der nå, men vi fikk jo beskjed om at det går ikke an å ha flere enn 24 kyllinger, var det sånn? Ja, ikke på en blokk I hvert fall. Da må du lage større ja. Inngjerning. Riktig. Mm. Så der sliter vi litt. Bjørn? Ja? Nå skal du få lov til å lage noe du har spurt om veldig lenge. Åh, gullerom, yes. Ikke gullerom. Hva da? Men hvis du snill mot Billy, så kanskje han kan lære deg å lage gullfarm. Åh, jeg skal være snill, jeg masse rolig. Neida, du skal få lov til å lage en diamantpickaxe. Åh, bare en eller? En, ikke to. Kan jeg lage et sverd også, og armor og alt det greia? Nei, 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 bare en liten pickaxe. Da bærer jeg på den, ja. Ja. Da det du som også må ta risken, men ikke dø. Nei, men okay. Bare ta han du da, så jeg skal ikke dø. Har du møtt vann da? Ja. Det har vi ikke. Det kan vi gjøre. Lager bøtter da. Hæ! Nei! Det har vi alt. Det, bra. Hva som skjer med vann da? Ser helt fint ut for min del. Ja, det som strøm Nei, her. Det litt strøm her. Uve? Når jeg tok vann, så ble det strøm der. Fiksa du, Bjørn? Ja, Bjørn ordner ut. Det bra. Jeg har mange timer I marken. Veldig mange. Ok. Da skal vi ned I hula vår. Og så må vi finne lava. Husker du hvor det var, Bjørn? Lava? Ja, nei. Det var inne I Bruna I et annet sted, da. Ja, stemmer det. Det heter det. Jeg tror hvis vi går helt I enden rett frem, så var det lava for meg et eller annet sted. Her, ok. Jeg skjønner nå. Ja, siden her det sånn der. Hva det her heter igjen? Branch mining. Ja. Yeah. Mining. Branch mining. Fuck det, ja, det helt lurt. Bobler hardt her, hvertfall, dere. Ja, rett over oss, tror jeg. Vi ser. Her, kanskje? Her lava, rett bakom her. Jeg bare safer den litt. Nesten safe, I hvert fall. Yes, nesten safe. Skal vi se. Sånn. Her, vet du. Vet du hvordan man lager obsidian, eller Bjørn? Det kan jeg. Du kan det faktisk. Det vann på lavaen, det altså bare plukke opp. Plukke opp? Yes. Ja, gøy. Jeg kom her og smart ass med meg. Jeg laget masse jordhus. Hvor Bjørn da? Ja. De bare grav litt, jeg fant masse gull og aspe, reiter. Jeg trodde du var over lavaen her, sånn. Der. Nei, da ble det mørkt. Se, hvis du putter den bøtta med vann nedi her. Så kan du helt trygt grave opp. Hvis det noe lava under obsidien her nå, så kommer det til å bli obsidien under før du okay, før nice. Det blir brent. Ja, siden det har alltid vært et problem. Ja, ikke sant? Du skal grave opp noe rett ved sin lavaen, så hender det alltid at det holder opp ned der. Men det her I hvert fall trygg måte. Nice. Så, men nå det funker ikke denne veien nå. Jo da, alle retninger. Så lenge du ikke har begynt å grave ned her borte først, så funker også den. Ok. Ok, ja. Siden det et eller annet med vann nå som oppfører seg litt annerledes. Mulig at det forandrer seg fra 1.7. I hvert fall en før, da. Ja. Men det blir jo litt annerledes i 1.13 også, men ikke fullt så annerledes som det man kunne frykte. Ja, ok. Hvor mange det vi trenger? Det 14 eller 12? 10 nok for en liten... 10, ja? Ja, minimum 10. Okay. Du trenger ikke å ha hjørne, så du trenger 2 opp og nede og 3 på hver side.
Ok. Så vi fire. Jeg synes du gjør det bra, ja. Ja. Fem. Du trenger ikke haste-beacon, du. Hæ? Du trenger ikke haste-beacon, du. Nei. Sant. Det har du aldri sett før, Bjørn. Nei. Beacons? Jeg har ikke peiling, jeg. Når jeg hørte haste, jeg tenkte, ok, da går det fortere i hvert fall. Ja. Ja. Men det finnes noe som heter beacons i spillet. Ja, da trenger du vel Netherstar, da. Mm, så da må du ha drept en... Wither. En Wither, ja. Hva er den vanskeligste bossen i Vanilla Minecraft nå? Vet du hva, jeg tror faktisk at Wither er den vanskeligste å slåss mot, hvis man slåss mot den på overflaten av verden. Men han er mye enklere å ta hvis du slåss mot den under bakken, sånn som her. Oi, her er Redstone, det kan jeg grave med hans. Ja. Og det finnes måter du kan drepe en helt trygt på også. Vi har fanget han inn i bedrock, i taket av nether, da. Men, ja. Men så det er nok det vanskeligste. Men så er det enderdragen etter det, da. Ja. Og enderdrag kan du ikke ta og fange på samme måte du kan med Wither, så det er jo den som er, jeg tror at det er den som er vanskeligst. Ja. Skal du begynne å grave opp på obsidien, eller? Ja, jeg har nok, ja. Ja, ja. Så da må jeg egentlig bare finne ut hvor vi skal ha denne portalen den, da. Ikke han i inngangen i hvert fall, som jeg hadde sist. Nei. Han bråker. Kan du sove i rommet? Ja. Får du aldri sove? Ha senga i meg inn i den. Og våkner opp med sobbeligmenn i senga. Fy søren, ass. Jeg bare fikk lyst til å myrde Batman her. Så. Batman. Nei, men vi må jo ha portalen oppe, tenker jeg. Ja, ja. Vent, kanskje vi kan ha portalen bort her? Men det er litt sånn vekk fra oss. Mm-hmm. Ja, okay, den her er en ganske fin rett vegg, da. Man graver litt høyere, liksom. Har portalen her? Sett den her, ja. Ja, ikke det. Det blir ikke symmetrisk, da. Hvis du henter to til, da, så kan du lage en tre på hver side. Åh. Hvis du vil ha symmetrisk. Ja, det blir ikke så verst avstand det her til resten av bassen. Jeg tror det blir bra, ja. Nei, det er ganske digg det der, og så slipper du å høre den hele tiden. Mm. Og så har vi en egen dør, sånn at hvis det kommer noe stygt ut av portalen, så kommer de ikke inn til oss. Ja. Ikke sant? Det er netherportaler og kyllingfarmer. Det er de mest irriterende lydene, eller bråkete tingene i Minecraft. Nå dummer jeg meg ut. Ja, perfekt. Neida. Ok, flinten stil. Har du flint? Ikke på meg. Vi hadde en av kistene her, hadde vi ikke det? Flint, ja. Jeg hadde det sendt på meg, jeg ser. Har du iron på deg? Nei. Ok. Nei, jeg er flint. Hvem er som er iron, da? Ja. Thank you. Alright, er dere klare for nether? Hoggir. Er vi da? Bjørn går inn først, ok? Skjold? Ja. Det er også nytt. Er det bra, liksom? Ja, da kan du, ettersom vi ikke har buer, og vi kan møte på skjeletter, så slipper vi at de skyter oss. Og eventuelt gass, da. Ja, hvordan lager man det? Tømmer og jern. En jern og fem tømmer. Nei, fem. Seks, ikke tømmer, men seks planker, tror jeg. What? Ja, ja. Skal jeg lage tre stykk? Ja! Skal vi se. Så en jern på midten der oppe, og så tror jeg det er sånn. Det er veldig sjeldent at jeg husker at det er en greie. Der er ett. Nei, det var... To. Wow! Så du bruker tømmer som du lager en... Eller det blir som å lage en hopper, bare at du bruker tømmer i stedet for jern, og jern i stedet for en kiste. Skjønner. Hvordan... Den tar du okay. F-handen, ikke sant? Nice! Og så bruker du høyreknappen for å blokke. Nice. Og den kan faktisk ta bort all skaden fra en creeper. Du kan stå helt opp til en creeper og holde det inne, så blir det ikke skadet. Kan du lage diamantskjold, for eksempel? Den har durability, ja. Nei, det finnes bare en type skjold. Ok. Mm. Ellers skulle vi ha diamantskjold. Nå tror jeg vi er klare. Fy søren, da. Skjold, ja. Det har jeg ikke visst om. Det
der. Jeg har liksom bare gått på aim-skillsa mine. Ja, ja. Og det vi... Åh, Svenne. Oi. Ja, det helt rett. Bjørn vant. Ja, det helt rett. Der. Da jeg spent, ass. Og jeg tok damage med en gang. Ja. Oi.